Hei, og velkommen til denne samtalen om kunstig intelligens. Mitt navn er Dag Sørås. Jeg er egentlig stand-up-komiker og på ingen måte noen ekspert på feltet. Men derfor så er jeg heldigvis med meg Morten Goodwin, som er professor ved Universitetet i Agder, forsker på kunstig intelligens og forfatter av boka AI, myten om maskinene. Jeg må nesten starte med å spørre deg, hvorfor AI i stedet for KI? Hvorfor artificial intelligence i stedet for kunstig intelligens? Ja, godt spørsmål. Det er jo det jeg har hatt hele tiden, ikke sant? Hele livet har jeg jobbet med AI. Og nå føler jeg at når man dytter på KI, så er det noe som å kalle det PD for datamaskinen eller fjesbok. Det er liksom ultranorskt med det, ikke sant? Ja. Så hvis jeg plutselig skal begynne å kalle ting KI, så er det noe som skjærer et eller annet sted. Du, jeg er 100% enig. Men da må vi selvfølgelig starte med en definisjon da. Hvordan definerer vi kunstig intelligens? Ja. Det er mange som tror at det ikke finnes noen definisjon, at det er et eller annet fussy rart med det, og det er jo litt fussy og rart. Men kunstig intelligens var definert allerede på 50-tallet, og det er, i hvert fall den definisjonen jeg følger, det er intelligent oppførsel i kunstig materie. Så det betyr at hvis jeg finner på å gjøre noe smart, som ikke, jeg sjekker så ofte da, men hvis jeg gjør det, så er det selvfølgelig ikke kunstig intelligens, for jeg er et biologisk vesen. Mm. Men hvis en robot, eller en kalkulator, eller et dataprogram gjør det, så er det intelligent, kunstig intelligent. Og intelligent oppførsel er da kompleks problemløsning. Så det betyr, hvis man løser et vanskelig problem, spiller sjakk eller go, eller ansetter noen eller noe sånt som er vanskelig, så er det mer intelligent enn hvis du løser et enkelt regneoppgave. Så har du grader av intelligens der. Så kunstig intelligens er jo da intelligent oppførsel i kunstig materie, hvor kunstig materie og intelligent oppførsel er kompleks problemløsning. Så derfor er en kalkulator ikke kunstig intelligens? Den er i hvert fall veldig lite intelligent, men er jo kunstig da. Mm. Jeg vil si at selv en kalkulator er bittelitt kunstig intelligens, men det er veldig enkle oppgaver den løser. 2 pluss 2 er litt mer vanskeligere enn oppgaver, men den er jo... Så det med kalkulatoren er jo at den er jo ikke lært opp. Mye av kunstig intelligens faller også inn under det som heter maskinlæring, hvor du da trener opp disse dataprogrammene til å for eksempel kjenne igjen kreftceller versus ikke kreftceller, eller god ansettelse versus dårlig, eller norsk versus engelsk tekst. Så den er da deterministisk bygget, mens veldig mye av kunstig intelligens faller inn under maskinlæring, hvor de da trener opp disse dataprogrammene, eller robotene, eller hva det er. Ja. Men det her er jo en populærvitenskapelig bok, skrevet for oss ikke-spesialister. Hvorfor burde vi vanlige, dødelige lære om kunstig intelligens? Ja. Det er selvfølgelig mye grunn til. Hvis man er interessert i kunstig intelligens og robotikk og sånt, så er det selvfølgelig det. Men det er jo en av de teknologiene som vi ser dominere mer og mer da. Overalt, ikke sant? Alle bruker kunstig intelligens på sosiale medier. Hvis de har en smarttelefon og åpner skjermen med kunstig intelligens. Og mye av det kontrolleres av store tech-giganter, for eksempel, som har sine positive og negative sider. Og det er jo en teknologi som påvirker oss alle, og alle bruker det. Litt som man bør kunne bitte litt om bil hvis man kjører bil, ikke sant? Kunne bitte litt om ernæring hvis man skal spise sunt. Man trenger ikke være ekspert på det, men i hvert fall skjønne litt hva den teknologien faktisk er når du bruker den så mye. Og også når teknologien blir mer og mer dominerende, ser ting bli løst hele tiden med kunstig intelligens som vi ikke trodde ble løst før. Så det er en fremtid hvor kunstig intelligens blir mye sterkere og mer i vårt daglige verden, og da er det jo fint å kunne litt grann om alt som skjer rundt oss. Mm. Kanskje den kan hjelpe litt da. Så hvordan fagfelt er det som har mest nytte av kunstig intelligens, både nå og i fremtiden? Ja, jeg tror veldig mange har nytte av det, så det er jo oss informatikere som har veldig bruk for det, ikke sant? For vi løser problemer. Men veldig mye av det som har med bildebehandling, kjenne igjen bilder, leger, se på røntgenbilder for eksempel, er noe som kunstig intelligens gjør veldig godt. Veldig mye av det som har med tekstforståelse, holde samtaler, lese gjennom juridiske dokumenter, lese gjennom jobbsøknader, lese gjennom tekster for korrektur. Veldig mye ser vi da bruk av kunstig intelligens. Boka heter jo Myten om maskinene. Hvorfor er dette en så myteomspunnet både fagfelt og teknologi? Ja, jeg tror det er, myten kommer jo mye av at det hypes veldig opp. Det er noe som ikke
forstås helt, og det er jo litt, noe litt rart med det også. Dataprogrammer som blir mer intelligente enn oss, ikke sant? Og så dyttes det enda mer myter på toppen av det. Man hører jo mange myter om jobber som forsvinner helt, ikke sant? Snart får vi en hverdag hvor det ikke finnes jobber, for det er kunstig intelligens har tatt overalt, ikke sant? Snart får vi roboter som går til krig mot oss, ikke sant? Mm. Og man kan jo selvfølgelig diskutere det litt, men mye av det er veldig myteomspunnet da, og overhypet masse. Og derfor prøver jeg å stikke litt hull på den myten, men fortelle hva det egentlig er, og så forklare hva det kan brukes til, og hva det da ikke kan brukes til. En setning som jeg beit meg merke i boka mi, er at du skriver at dataen som vi genererer, i motsetning til det mange sier, så sier du at dataen er ikke den nye oljen, men det er en ny valuta. Ja, riktig. Hva mener du med det? Ja, det er fordi vi ofte bruker data til å betale med. De mest kjente eksemplene er jo sosiale medier, Facebook og så videre, hvor vi da gir fra oss data for å få tjenestene tilbake. Så når Gmail er gratis, og Facebook er gratis i hermetegn, så er det jo rett og slett fordi vi forbrukere gir data til Google, sånn at de kan selge oss reklame. Ikke sant? Så vi er da på mange måter produktet av en valuta som gir fra oss. Mm. Og det er jo sånn, Gmail er et sånt eksempel hvor det da, for 15-20 år siden da det kom, de bestemte seg for å gjøre det gratis. Og så gir vi fra oss data, sånn at de for eksempel kan autocomplete på smarttelefonen eller i e-posttjenesten. Og da er det jo vi som har gitt oss den dataene til en amerikansk tech-gigant, og så bruker de det til å gi oss noen fine tjenester. Mm. Så det er litt, i boka sammenligner jeg det litt med de også myteomspunnede indianerne på Manhattan, som som angivelig solgte Manhattan for perler og 20 gylden eller noe sånt, ikke sant? Mm. For det de ikke forstod eiendomsretten. De forstår ikke eiendomsretten, så ja, la oss kjøpe Manhattan. Selv Manhattan er ikke noe stress. Og jeg tror vi er litt her da, ikke sant? Vi gir fra oss veldig personlig data til smarttelefonen, til klokka. For å få litt sånn helsetjenester, fortelle meg hvordan jeg sover om natta, for eksempel. Mm. Ikke sant? Nå skal jeg, du snorka litt klokka to, ikke sant? Fortelle klokka meg. Og det gir jeg da data til Apple. Jeg betaler liksom for en veldig billig tjeneste med mine søvndata. Mm. Jeg er helt sikker på at Apple vet mer om hjerterytmen min enn fastlegen, ikke sant? For det har gitt noen data her, altså, ja. Som en valuta. Ja, vi vet, altså vi vanlige forbrukere vet rett og slett ikke verdien av det vi setter på. Er det ikke sånn at Google også nesten bare, ikke akkurat med en tilfeldighet, men plutselig bare innså at hei, de gjorde jo den dataen om, de satt på en masse data, så innså de at hei, hvis vi bruker den, så får den faktisk en enorm verdi. Og ja. Så visste det seg å... Jeg vet ikke hvor tilfeldig det var. Jeg tipper at det var ganske kalkulert, den dataen de samlet inn. Men de begynte jo selvfølgelig med søkemotor og har gjort veldig mye. Et eksempel hvor de i hvert fall ikke var tilfeldig, det var jo opplysningstjenesten. I USA så koster det en formue. Du ringer og så ber du om telefonnummer til pizza, sjappa eller hva det er for noe. Google ga ut en gratis tjeneste, men da måtte du gi fra deg dataene i form av stemmegjenkjenning og så videre. Mm. Og da samler de data, og så som en konsekvens fungerer stemmegjenkjenning nå veldig godt. Yep. På Android-telefonen. Ja, du var egentlig innom det her, men en annen sånn klisjé som man ofte hører er jo at et selskap som Facebook vet mer om meg enn jeg vet om meg selv. Men tror du egentlig det stemmer? Ja, det er jo noen forskjellige studier der, og en veldig kjent forsker som heter Kosinski har jo vist med likes du gir fra deg, hvor mye de egentlig klarer å predikere, altså gjette hva du kommer til å like. Det skal ikke så mange likes til heller. Veldig få. Sånn, jeg husker ikke helt akkurat tallet, men 150 så er det like mye som kona, ikke sant? Mm. Men, og jeg tror det er riktig, men det er jo veldig, gitt de dataene du gir fra deg, ikke sant? Du er jo veldig, tenker veldig, eller kanskje ikke alle, men du kan i hvert fall oppføre deg veldig annerledes på sosiale medier enn du gjør til virkelig verden, ikke sant? Ja. Og sånn sett så styrer du litt de dataene du gir fra deg, men kanskje ikke alle er helt vist på det. Og jeg undrer seg litt de rare reklamene jeg får noen ganger, ikke sant, på Facebook. Hæ, jeg har ikke hund, hvorfor gir du meg hundreklame, type ting da? Så da har det jo liksom et eller annet rart som har skjedd. Ja, for du skriver jo at, eller du påpeker vel at du ikke nødvendigvis kan underbygge det med noe beinhard empiri, men at Facebook av og til gir oss helt sånn vilkårlige annonser som ikke virker rett mot oss, rett og slett så vi ikke skal føle oss så overvåket, som er noe av det mest creepy jeg har hørt av alt. Riktig. Det er jeg ikke sikker på om stemmer, men det har jeg hørt også. Jeg har jo sett masse reklame som er utrolig godt tilrettelagt, ikke sant?
Og jeg har masse folk som forteller at jeg tror telefonen min egentlig hører på hva jeg sier, ikke sant? Og det gjør det ikke, for da hadde det vært en kjempeskandale hvis Facebook hadde lyttet til alt jeg sa. Men reklamen er av og til utrolig god. Mm. Ja, nå, plutselig så er reklamen for en hyttetoalett, ikke sant, som vi snakket om for et par minutter siden, jeg og kona, og så plutselig får det som reklame. Ja. Så fortelles det da at de av og til dytter inn feil reklame, bare for å få deg ikke på den creepy følelsen av overvåkenhet. Ja. Man føler seg litt overvåket da, når disse reklamene treffer så utrolig godt. Mm. Så hvor godt forstår vi egentlig, altså det her algoritmen da er jo en veldig integrert del av livet vårt, hvor godt forstår vi dem? Hvor godt vet vi hvordan de kommer frem til sine svar? Jeg mener, du skriver jo at ansiktsgjenkjenning for eksempel er ganske enkelt å forstå, men det er vel kanskje mer problematisk hvis en algoritme nekter noen lån i banken uten at man kan ettergå logikken i avgjørelsen. Ja. Så finnes det algoritmer som vi rett og slett ikke vet hvordan de kommer frem til den type avgjørelser. Ja, så vi kjenner metodikken, og vi kan liksom følge matematikken gjennom, mellom tung matematikk gjennom der. Men når avgjørelsen kommer, så er det veldig vanskelig å fortelle. Det er derfor du ikke fikk lån, for eksempel. Da. Mm. Men det er jo bare tall og matematikk, så man kan jo følge alt sammen, men dette er jo ikke forklarbart for en som spør etter lån i banken. For nei. Kan ikke si at nå fikk du fikk ikke lån fordi algoritmen hadde disse komplekse mønsterne å kjenne igjen, ikke sant? Så, sånn sett så forstår vi det ikke, man forstår ikke avgjørelsen, så de er ikke forklarbare i den forstanden. Nei. Men de kan tolke hva som skjer da. Mm. Ofte så dyttes den forklarbarheten inn empirisk, det betyr at man tester ut masse eksempler. Så her er det en rekke menn som får lån, her er en rekke kvinner, de skal også få lån, ikke sant? Ja. Ikke skal være en forskjell på det. Mm. Sånn skal det ikke være. Ikke sant? Og da forstår vi det ut fra at man bare tester ut, litt som man tester ut medisin på kroppen. Yeah. Det er masse sånn medisin vi ikke forstår, men som jeg er likevel sikker på funker. Mm. Paracet er et sånt eksempel. Liksom. Yeah. Og i kunstig intelligens er det det samme. Det er masse kunstig intelligens som jeg er helt sikker på funker veldig bra, men som ikke helt klarer å poengtere nøyaktig hva det som skjer der. Men allikevel så vil vi ha det, for det funker så bra. Ja, den medisinanalogien er jo interessant, for det er vel medisiner som egentlig blir oppfunnet til en bruk, og så viser det seg at det funker til en annen i stedet. Men det har jo nå kommet flere bøker og også noen dokumentarer som setter fokus på de sånn rasemessige og kjønnsrelaterte fordommer som reproduseres i algoritmer. Hva er utfordringen her? Ja, utfordringen er jo helt klar når disse algoritmene prioriterer menn bedre enn kvinner, eller en etnisitet bedre enn annen, så er det selvsagt problematisk. Og veldig mye av det skyldes jo dataene som er dyttet inn. At man er jo trent typisk med hvite menn, veldig ofte, og ikke folk med en mørkere hudfarge. Mm. Og da fungerer den bedre på den man er trent på. Men det er ikke noe prinsipiell grunn til at den skal fungere for den gruppen enn den andre. Det handler stort sett bare om de dataene som dyttes inn. Og sånn veldig eksplisitt bias som det er selvfølgelig problematisk, men det er jo ofte lett å oppdage. Om du sier, her funket det ikke for den gruppen, og så kan det fikses. Ja. Men det som jeg enda mer bekymrer meg enda mer for, er jo den litt sånn implisitte biasen som ligger der. Ja. Stemmegjenkjenning fungerer litt bedre på menn enn på kvinner. Ikke så mye at det egentlig merker så mye, men sånn litt grann da. Okay. Når det ligger sånn og ulmer litt av og til og hele tiden, fungerer litt bedre for en gruppe enn en annen, så er det vanskelig å oppdage, og vanskelig å også fikse fordi det bare er der. Så vi har aldri akseptert et kjøleskap som fungerte bedre for meg enn for kona, ikke sant? Det var helt absurd. Men allikevel de stemmegjenkjenningene på smarttelefonen her akkurat. Så selvsagt er det problematisk når en algoritme bare fungerer bedre for en gruppe enn en annen. Men der kan jo tech-gigantene bite seg selv. Men, for jeg så jo den Coded Bias, en sånn ny dokumentar på Netflix om det her, som utgangspunktet er jo om ansiktsgjenkjenningsteknologi som feilidentifiserer mørke ansikt. Skyldes det bare datamengden at de er mest trent på hvite ansikt? Er det derfor de ikke ser nyansene, eller er det en annen utover? Ja, så datamengden er i hvert fall en stor del av det, men også det at det har vært testet og brukt på hvite mennesker i lang tid, og når man nå plutselig finner ut at det også skal fungere for de andre gruppene, så ligger jo masse historikk tilbake der som gjør at man ikke har tenkt på det før. Så det kan jo være at algoritmene faktisk fungerer bedre for
lite mennesker, for det hadde bare vært sånn historisk sett. Mm. Og veldig mange av de algoritmene er jo trent med enorme mengder data historisk, veldig, veldig langt tilbake i tid. Da ligger den biasen allerede der, veldig tungt inne da. Ja. Så om det bare skyldes dataene, ja, men det skyldes også de algoritmene som dataene er trent med, som vi har testet i mange år for hvite menn. Mm. Og så tenker man, nå skal man teste det også for den andre gruppen, og så fungerer den ikke så godt. Hva var det ærlskudd en historie om den, hva man skal kalle den høyere ekstreme chatbotten, den Tay? Hva var det egentlig som skjedde der? Det var den ble sluppet ut i det fri på Twitter, var det det? Ja, ja. Det var, ja. De først så testet de Tay, Thinking About You heter den, ja. I Kina, og der fungerte den veldig bra. Og der er det jo sånn at disse som veldig mye kunstig intelligens får litt belønning eller straff avhengig av hvor godt den oppfører seg. Mm. Og nå får den, da fikk den belønning av avhengig av hvor ungdomlig den snakket. Så jo mer ungdomlig man snakker, jo bedre blir den. Hva er ideen da? Ja. Og så da de testet den for det kinesiske markedet, fungerte den helt utmerket. Kineserne oppførte seg veldig bra. Mm. Og så tenkte de da, tester vi det for det amerikanske markedet. Og i begynnelsen så sa den jo sånne ting som humans are super cool, og national puppy day, BBA, og litt sånn ungdomlig, barnslig greier. Men! Så begynte den å si, Hitler was right, and I hate the Jews. We should burn all feminists, og liksom sånne ting som Microsoft i hvert fall ikke ville at den roboten skulle skje, og skulle snakke. Og det som har skjedd da, er jo at det finnes jo internettroll der ute, som tenkte at ja, nå skal vi virkelig få Tate i oppføre seg forferdelig, ikke sant? Mm. Så går de inn og så maser de på masse med rasistiske holdninger, og hva enn som er det verste de kan tenke seg. Ja. Og så plukker den opp det der. Microsoft tenkte ikke på at det kan skje, og da mister man jo kontroll på det. Og så får Microsoft panikk og skrur av roboten etter 24 timer. Mm. Begynner å sammenligne Obama med en app, og det er liksom helt vilt. Så tenkte de, ja, da må vi... Og så tenkte de, ja, vi bare fjerner de rasistiske ordene. Vi fjerner sånne ting som Hitler, og du får ikke lov å si det, liksom. Vi programmerer det inn som regler. Mm. Som disse Asimov-reglene, så du får ikke lov å gjøre det og det og det og det. Og det som skjedde da, var at den roboten fant jo en rekke snarveier rundt da. Den snakket om Hitler bare med liksom litt andre jargonger, ikke sant? Begynte å snakke om narkotika, 420, og jeg vet ikke liksom. Mm. Så andre gang så fikk de panikk da også, og skrudde den da. Så de klarte ikke. Så selv når de liksom sa eksplisitt, dette skal du ikke snakke om. Ja. Så finner de, ja, jeg finner sånn, la oss bli kverulerende riktig. Jeg snakker ikke om Hitler, ikke sant? Men jeg snakker om den tyske føreren, ikke sant? Fan, fart med ironisk distanse til rasismen sin. Ja. Det gjøres veldig moderne ut. Ja. Ja. Men... Han fulgte jo reglene, rullerende riktig, som vi ofte ser kunstig intelligens egentlig er. Mm. Man kan miste litt kontroll når man får disse chatbotene, snakkende robotene. Ja. En av de mest sånn, i hvert fall potensielt forstyrrende teknologiene som du skriver om er jo, hva du kaller det, en kunstig gaydar. Altså de mener at du kan se seksuell legning. Og, ja, ok, greit nok, men det er klart, hvis det her er teknologi som du selger til Saudi-Arabia, og da tenkte jeg sånn, fordi det er vel høyst uvisst om altså hvor godt den fungerer, men det virker jo nesten som, det er ikke en del av poenget. Poenget er at hvis noen tror den fungerer, og setter den ut i verden, så kan det jo få horrible konsekvenser. Absolutt. Mm. Så det er også en kjent samme forsker som jobbet med de likesene, Kosinski, og han gikk på en rekke dating-nettsteder, og sa han var heterofil og mann, sa han homofil og mann, og så fikk han forskjellige legninger, bildet. Mm. Og så lagde han denne gaydarne. Kan du kjenne igjen seksuell legning? Og svaret var ja. Men saken er at det er jo informasjon... Han mener selv at det er noe hormonelt som ligger der og plukkes opp, men de fleste mener at det er noe informasjon du gir fra deg, ikke sant? Mm. Du forteller hvordan du grer deg eller barberer deg, forteller mye om din seksuelle legning, ikke sant? Ja. Det er ikke sånn at hvis du lurer på om du er homofil, så kan du spørre algoritmen, og så får du svar. Sånn er det ikke. Det er mer at den informasjonen ligger der. Mm. Og det betyr jo at hvis man bruker det i Saudi-Arabia, da, så kan man sikkert oppdage seksuell legning, men man kan veldig lett lure den også. Mm. Det handler om å gre seg på en annen måte. Ja, det går vel an å tenke seg teknologi som du kan utvikle, som du ikke nødvendigvis burde utvikle. Jeg vil si at det der nesten er i en slags gråzone. Ja, absolutt. Ja. Han har senest han utviklet det samme for politisk tilhørighet. Ja. Om trenger man å ha en algoritme som kjenner hva jeg kommer til å stemme? Det tror jeg ikke. Det, i hvert fall så er det... politikk og teknologi, skjønne hva du kommer til å like av enten det er det motsatte kjønn eller det samme kjønn, eller sånn. Det er jo ikke
de fleste vil si at dette går over en grense for ganske lenge siden. Hvorfor skal sosiale medier vite min seksuelle legning hvis jeg ikke forteller det? Ja. Du har et kapittel som heter Den spillende AI, hvor du blant annet skriver om AlphaGo. Jeg nevnte til deg før vi startet her at da jeg så den dokumentaren om AlphaGo som lå på Netflix en gang i tiden, så er det en sånn scene der hvor da spiller han mot den verdens fremste menneskelige Go-spiller, da, og Go er vel mer komplisert enn sjakk og så videre. Og plutselig gjør maskinen en avgjørelse, gjør et trekk som ingen skjønner noen ting av, og tror at maskinen klikker eller et eller annet feil, og så viser det seg til slutt at det ga mening og var et genialt trekk. Da fikk jeg en sånn creepy følelse av at det her er om så bare symbolisk på når vi mister litt kontroll over det vi har skapt. Men det jeg egentlig lurer på er at når jeg ser en sånn maskin, hva er egentlig forskjellen på intelligens? Vi er jo for så vidt inne på det også, men jeg lurer litt på forskjellen på intelligens og bare rå datakraft. Ja. For det er nesten så den er en slags... hvorfor er AlphaGo intelligent og ikke bare rå datakraft? Ja, det skillet der er jo veldig ikke så tydelig. Nei. Så hvor er det intelligensen starter, og hvor er det datakraften begynner? Og vi sier jo da, så lenge problemet er vanskelig, så er det intelligens der, ikke sant? Men der er det usikker, der er folk uenige. Mm. Noen mener at så lenge den oppfører seg intelligent, som den absolutt gjør da, så er den intelligent. Ja. Alan Turing, en av de kjente store matematikerne, sa det. Og så er det noen som mener at intelligens kan bare komme når du er tenkende. Mm. Altså du oppfører deg på en intelligent måte, og da er du intelligent, så det spiller ingen rolle om du liksom later som du er intelligent på en eller annen måte. Nei. Så der splittes fagfeltet. Jeg tenker at så lenge en oppfører seg intelligent, og er intelligent, så må den jo være intelligent, og da spiller det ingen rolle om han har brukt enorme datakraft for å få det til, tenker jeg. Mm. Den bare er det. Samme som Magnus Carlsen, en råflink til å spille sjakk, ikke sant? Intelligent. Men jeg har bare sett han spille sjakk, ikke sant? Han kan gjøre andre ting også, sikkert. Mens roboten som gjør det samme, den må jo være intelligent. I hvert fall i sjakkverdenen, eller i går. Stemmer det at den beste sjakkspilleren er menneske og maskin i kombinasjon? Det stemmer nok. Det jeg har hørt, ikke bare i sjakk, men i mange steder, hvor det ofte så ser vi kunstig intelligens gjør det veldig bra på en del ting, spiller sjakk, og så klarer den menneskelig intuisjon, eller menneskelig følelse, eller et eller annet som dytter på, da, som den maskinen ikke klarer. Så sammen blir de mann. Dynamitt, eller blir det veldig godt. Mm. Det er ikke bare i sjakk, men i den virkelige verden også. I helseverden så er det akkurat sånn. Ja. Kunstig intelligens klarer å oppdage kreftceller veldig bra. Mennesket oppdager også, ikke så mange, men man oppdager ofte forskjellige metastaser av forskjellige sånne kreftceller. Mm. Og sånn at man samarbeider er jo det man egentlig vil. Ja. Enten i sjakkverden, i go-verden, eller i medisin, eller veldig ofte da, mange steder. Jeg mener, generell kunstig intelligens er jo en ting, men en AI som er bevisst er jo noe helt annet. Mm-hmm. Har du trua på at det kan skje, eller tror du en gang at det kan skje i prinsippet? Bevissthet, ja. Bevissthet. Så jeg tror det. Bevissthet er jo noe helt annet enn intelligens, som du sier. For en robot kan være intelligent, men den er jo ikke bevisst. Den har jo ikke noe følelse av å bli slått av, eller noe sånt, ikke sant? Den har jo ikke, og i hvert fall ikke den bevisstheten som handler om forståelse av seg selv, liksom. Føle rødheten av rød, all denne vi snakker om bevissthet. Så jeg tenker at det er ikke noe spesielt med bevissthet hos oss mennesker, utover det at vi ikke forstår hva det er. Mm. Bevisstheten, jeg er bevisst, ikke sant? Og det er et eller annet i nevronene hos hjernen hos meg som gjør meg bevisst. Det er ikke noe som sitter utenfor der. Nei. Alt er liksom inni der. Og sånn sett er det prinsipielt ingen grunn for at det også kan skje i roboter. For man kan gjenskape i prinsippet da, alt som skjer der inne. Men vi er jo ikke i nærheten av det i det hele tatt. Nei. Vi har bevissthet, vi skjønner ikke engang hva det er, og de robotene har jo ikke... Sofia, som er den roboten som har statsborgerskap i Saudi-Arabia og sånt, ikke sant? Blir jo skrudd av, satt i en koffert og shippet med bagasjen igjen, ikke sant? Og man ville ikke gjort det hvis man trodde den var bare litt innan bevisst, ikke sant? Nei. Man ville ikke gjort det med katta. Nei. Så jeg tror at bevissthet er mulig, men jeg tror det er, la oss si, 50 år til. Jeg liker jo den, Erik, en definisjon av bevissthet som er så enkel som at det er som noe å være noe. Altså, du er bevisst fordi det er som noe å være, Morten. Men jeg tenker, hvis en maskin blir bevisst, er det da noe vits i å snakke om
kunstig bevissthet, det er vel bare bevissthet. Det er riktig. Og da, ja, så da kommer jo et kjempedilemma, ikke sant? For da må man begynne å ta de bevisste avgjørelser. Kan man sette den roboten eller dataprogrammet i fengsel, for eksempel? Mm. For det, hvis man, og, så da, da er kanskje skillet mellom kunstig og biologisk. Ja. Ikke der, ikke sant? Nettopp. Men det er ikke noe, i hvert fall i mitt hode, så er det ikke noen grunn til at det skal være forbeholdt biologiske cellene. Der. Det er bare materiale. Nei. Du kunne liksom godt vært i en robot eller noe. Nettopp. Bare at det handler om utregning som, ikke vi, som er liksom far beyond vår fattevne. Mm. Men hva tenker du da er den skumleste tanken? Du er vel så vidt inne på det. Er den skumleste tanken, hvis vi da skulle forholde oss til roboter da, er det en bevisst robot eller er det en superintelligent robot uten bevissthet? Det siste definitivt. Ja. For en bevisst robot vil jo da også være bevisst handlingene sine, ikke sant? Mm. Tenke at ja, nå gjør jeg noe dumt. Mm. Nå dreper jeg den personen eller et eller annet. Ja. Og vil få en skyldfølelse eller noe sånt. En ikke-bevisst robot vil jo være mer som en psykopat. Som bare løser problemet. Og det mest kjente eksempelet er jo hvis man skal løse klimaproblemet, så er det bare å slette menneskeheten, ikke sant? Hvis man hadde gitt en superintelligent robot alle muligheter, mm. men ikke bevissthet, så kunne jo tenke i de rasjonelle banene der, ikke sant? Ja. Så jeg vil jo si at en superintelligent robot, en robot som er mer intelligent enn oss mennesker, men som ikke har den bevissthetsfølelsen, ja. Det ville være et skrekkscenario. Ja. Ja, det er vel verre enn en psykopat, vil jeg tro. Ja, kanskje det er verre enn en psykopat, den vil være amoralsk, den vil ikke ha noe moral, ikke sant? Mm. Den har ikke lært noe moral, men allikevel, og heller ikke evnen til å plukke opp i det hele tatt. Nei. Ok, så fordi du skriver i begynnelsen av boka at ideen om at vi skal skape en gud som vi ikke kan kontrollere, eller at intelligente roboter snart vil ta over verden, de er ekstravagant og absurd. Men da er det fordi, men du tror fortsatt det er mulig i prinsippet. Ja, i prinsippet, ja. Bare at vi ikke kommer til å gjøre det. Bare at, ja, eller at det er så langt inn i fremtiden at det er helt blurry, ikke sant? Ja. Det er som å spå teknologi veldig mange år frem i tid, og da kan prinsipielt veldig mye skjer, men det er jo så far-fetched at vi kan spå nesten hva som helst, ikke sant? Og rett og slett fordi vi ikke er i nærheten av det i dag. Man ser ikke spor av disse guddommelige algoritmer. Nei. Så hva du da tenker, jeg vet ikke om det er Stuart Russell, eller han som bokstavlig talt skriver liksom fagboka om kunstig intelligens, det er vel han som har det tankeeksperimentet med en asteroide som er på vei mot jorda, og den er ekstremt langt unna, ja. Men vi kan ikke bare tenke, vi tar det når den tid kommer. Men du mener at det er ikke noe, det er ikke noe asteroide der ute per nu? Ja, jeg har riktig, kommer en asteroide om 30 år, så har noen gjort noe, ikke sant? Ja, nei, nettopp. Ja. men nå er det sånn, kommer en superintelligent robot om 30 år? Ja, det kan jo være, men det er veldig mye annet som kan skje også. Ja. På meg så er det samme nivå som rominvadering fra romvesen, ikke sant? Det kan skje, ikke sant? Ja, ja. Men det er ingen som tenker sånn, eller i hvert fall veldig få fornuftige mennesker som tenker at nå skal vi stoppe rominvasjonen av romvesenet fra Mars. For det er veldig, ikke umulig, men far-fetched. Ja. Ja. Ja, jeg sliper bare med å liksom se for meg at om vi kunne skape noe som var smartere enn oss, hvordan vi skulle klare å ha kontroll på det. Sånn så, du skriver at de fleste kunstige, intelligente algoritmer lærer på samme måte som barna våre. Ja. Så det er ikke så rart at mange av oss utenfor fagfeltet kjenner på frykta for at de kan komme ut av kontroll på samme Absolutt. Måte som mange av våre. Okay. Av og til så kommer ungene ut av kontroll. Ja, ja, sant. Ja, ja, det er sant. De lærer på samme måte som barn i form av at man gir dem data. Man sier her er det masse eksempler på hest, og her er det masse eksempler på ku. Mm. Hva er forskjellen, ikke sant? Ja. Du trenger ikke å eksplisitt si det, eller bare snakke med barna. Så plukker de opp verb og subjekt, og du trenger ikke å gi dem alle disse reglene. Mm. Men intelligensnivået til algoritmene, i hvert fall i dag, da, er liksom langt under i de fleste områder enn det man har hos barn. Ja. Men noen områder så dominerer algoritmene sjakk og go og kanskje litt nerdete tingene, poker og sånn spill. Så dominerer det, men allikevel da, så er det å holde en samtale med en robot, for eksempel. Ikke der i det. Nei, det er heldigvis ikke noe eksistensiell risiko for meg at sønnen min er smartere enn jeg kan bruke det sammen. Men du, det har jo blitt påpekt at de verste dommedagsscenariene angående AI kommer fra folk utenfor fagfeltet. Så du har filosofer som Nick Bostrom, du har fysikeren Stephen Hawking, du har gründeren Elon Musk. Ja. Hva tror du andre fagdisipliner kan bidra med når det kommer til den videre utviklingen av kunstig intelligens?
Godt spørsmål. Jeg tror man må jobbe fagfelt sammen, og filosofer som setter fingeren på de eksistensielle tingene. Mm. For det er jo veldig fornuftig at de gjør, da. Og det er jo veldig interdisciplinært, hele fagfeltet, for vi bruker jo ikke kunstig intelligens av seg selv. Man løser et eller annet problem i et fagfelt. Mm. Så for meg så gjerne diskuterer også folk utenfor fagfeltet. Mm. Og bevissthetssamtalen som vi akkurat hadde, er jo veldig filosofisk samtale, ikke sant? Hva bevissthet er, kan man dytte det inn i intelligente roboter? Hva moral er, kan man dytte inn i intelligente roboter? Så filosofien tror jeg har en helt sentral rolle i vår forståelse av robotikk. Mm. Psykologien, hvordan vi oppfører oss overfor Siri og Alexa og fremtidige mulige roboter. Ja. Og hvor mye vi åpner oss opp i anonymitetens ånd i disse robotene, tror jeg også har mye å si. Også medisin, som jeg jobber tett opp nå, har også mye å si for kunstig intelligens. Kan man liksom forstå menneskekroppen med algoritmene. Ja, for du skriver at folk åpner seg lettere hvis de snakker med en robot. Hva tror du psykologien er der, egentlig? Der tror jeg robotene kan hjelpe veldig. For det, i mange tilfeller, så bør man åpne seg mye. Det er noen kjente eksempler på soldater som kommer hjem fra forskjellige kriger, og har PTSD og sånt, og skal åpne det opp for psykologene. Mm. Så har de da en sperre, naturlig nok, for å snakke. Så viser det seg at hvis de bare tror de snakker med en robot, så åpner det seg mye mer, og hjelper på behandlingen, da. Jeg tenker studenter som jeg... Vi tror roboter er nærmere deres overordnede. Ja, riktig. Ja, sant. Men så studentene som jeg jobber med, ikke sant? Jeg sier ikke, det finnes ikke dumme spørsmål, og så vet de, ikke sant? Jeg kan ikke spørre dette dumme spørsmålet. Mm. Men hvis det hadde vært en robot der inne, sånn som de googler, tror jeg det. Så der tror jeg psykologien, hvordan vi oppfører oss mot robotene, eller algoritmene, det tror jeg påvirker veldig hvordan vi burde lage kunstig intelligens. Ja, jeg lurer på... Jeg har jo tenkt at en selvbetjeningskassa på butikken er det verste som har skjedd vekta mi, fordi... Det er så mye lettere å lempe på ting som jeg ville vært flau over å kjøpe når jeg ikke må forholde meg til et menneske. Men bare for å ta en til innenfor det ene dommedagsscenariet. I en sånn populær TED-talk fra 2016, så sier filosofen Sam Harris at han sier at det er en misslykket intuisjon og dårlig risikoberegning som gjør at ikke flere er redd for utviklingen av en kunstig intelligens. Og så sier han litt av problemet at selv de mørkeste spekulasjonene vi kan ha høres litt kul ut. Og han mener at det er en del av problemet, det er litt gøy å, det er gøy å tenke på de potensielle farene ved kunstig intelligens. Men han sier at det gjør oss ut av stand til å respondere med en passende emosjonell respons. Hva tror du han er inne på nå? Ja, det kan godt hende han det. Jeg tror jo... når man ser igjen, når man ser langt frem i tid, så høres det litt kult ut når robotene tar over, ikke sant? Eller robotkriger eller sånt. Det høres jo nesten bedre ut enn de vanlige krigene, ikke sant? Ja. For det er roboter som slåss mot andre roboter. Det høres jo fint ut, men når man eventuelt mister kontroll i autonome våpen, så, så er det ikke så kult, ikke sant? Og det høres jo veldig sci-fi-aktig ut, for det er litt sci-fi-aktig ut, ikke sant? Mm. Når man snakker om intelligens bortenfor menneskelig nivå. Ja. Men når man, jeg tenker, hvis man titter ikke fullt så langt inn i fremtiden som han ofte gjør, da, ser liksom hva er det som er konsekvensen nå, 5 år, 3 år, sånn, hvem er det som dominerer kunstig intelligensverden? Ja. Store tech-gigantene. Kina, som du gjør massiv overvåkning, våpen som er kunstig intelligensbasert, ikke sant? Mm. Så er det ikke, får de ikke den samme kule følelsen, og folk blir skeptiske. Mange er skeptiske til innsamling av data av sosiale medier, fordi de forstår det, de begynner å forstå det. Ja. En ting jeg lurer på, du skriver i boka at det ikke er enkelt, når du nevner sånne autonome våpen, du skriver at det ikke er enkelt å programmere inn moralsk forståelse, selv når vi vet hva som er moralsk riktig, men er det overhovedet mulig, tror du, å programmere inn moral? Ja, jeg tror det er veldig tricky å programmere inn moral. Ja. Jeg tror sånn konsekvensmoral tror jeg er veldig greit, da. Altså det betyr at hva er konsekvensen av dette, og du skal redusere liv, for eksempel, sånn type ting. Det tror jeg går. Men mer moralsk forståelse i hvordan jeg oppfører meg. Jeg skal oppføre meg moralsk fint, ikke sant? Være et moralsk menneske. Det tror jeg
er tett knyttet mot bevissthetsfølelsen. Jeg oppfører meg, jeg kan ikke drive og kalkulere hvordan jeg oppfører meg for kona hele tiden, ikke sant? Jeg må bare, nå skal jeg være snill og gi henne et glass med vann eller te eller hva hun spør etter. Og den forståelsen tror jeg er veldig vanskelig. Mm. Men en sånn kalkulerende moral i form av du skal behandle alle mennesker likt, eller du skal få våpen som bare skyter folk som angriper deg, sånn type ting, det tror jeg er absolutt mulig. Ja. Hver gang når det er teknologisk nyvinning, så vil du ha militære, vil du være i kulissene på et eller annet vis og være veldig interessert. Så det er jo åpenbart et våpenkappløp mellom USA, Russland, Kina og så videre, når det kommer til kunstig intelligens. Er det noe form for internasjonal kontroll på den utviklingen der? Ja, veldig lite. Det er jo kontroll i form av et ønske om mindre autonome våpen, i FN blant annet. Jeg er litt usikker på hva lovgivningen der er. Det er kontroll på datainnsamling fra Europa. Hva kan vi samle inn, ikke sant? Men det er litt villevesten. Mm. Rett og slett fordi teknologien i hvert fall oppleves veldig ny for mange, der de siste årene har begynt å funke. Sånn at tech-gigantene på en side og Kina på en annen side dominerer og slåss om hvem som har best kunstig intelligens. Ja. Så nei, det er ikke mye kontroll for det ville vesten der ute med algoritmer som er i ferd med å løse veldig mye. Nei. Dominerer. Du nevner jo, du skriver litt om det sosiale kreditsystemet som vi har i Kina. Det virker som om vi har liksom, alle de problemer med personvern er på en måte privatisert her, mens der har de jo, for meg virker det som en sånn statlig, digital dystopi. Ja. Men til og med når de sier hva enn det er, 8 av 10 kinesere støtter det, så blir det veldig vanskelig å ta det for god fisk, nødvendigvis. Ja. Jeg vil tro det vil ødelegge kreditskåren din hvis du sa at du ikke støtter det. Det kan gå til enn det. Er du fornøyd med å bli overvåket, ja eller nei? Liksom? Ja. Så vil du si ja, jeg er fornøyd, for det har ikke noen folk. Men det sies at de er ganske fornøyd med det, fordi det reduserer korrupsjonen. Ja. Folk opplever det som fint. Man kan gå på trikken uten å betale for alt ansiktsgjenkjenning. Mm. Og kinesiske myndigheter gir ut nesten gratis smarte høyttalere hjem, ikke sant? For det man skal antakeligvis overvåke. Så det, også er det jo den kulturelle forståelsen er veldig annerledes. Kinesisk og kommer fra Konfuzius så langt tilbake at man tenker på samfunnet først. Mer kollektivistisk. Ja, helt riktig. Mm. Mens vi har veldig den individualistiske tanken, jeg er meg, og jeg er like mye verdt som alle andre, og jeg skal verne om mitt personvern, som ikke er der. Det skumle er jo at man får kunstig intelligens, eller man får muligheten til å utvikle kunstig intelligens på en helt annet nivå i Kina, når man har disse enorme datatilgangene, som er begrensning her da. Og da, jeg ville jo gjerne hatt en europeisk kunstig intelligens som diagnostiserer meg, versus en kinesisk, ikke sant? Ja. Fikk ikke du tilbud om noe data fra Kina som du valgte å ikke bruke av etiske grunner? Ja, helt riktig. Så det var, vi skulle søke om noe forskningsprosjekt som vi forskere ofte gjør. Og så var det en kollega av meg som sa, ja, jeg kjenner noen som har data. Jeg kan bare sende over i kveld. Ja. Og så sa, og så må jeg tenke på ham, for det er veldig fristende, ikke sant? Veldig vanskelig å få kreftdata i Norge som dette var, mens man kan få det på e-post. Mm. I kveld. Men jeg er helt sikker på at det finnes noen forskere i Kina som jobber med de dataene i dag, ikke sant? Ja, nettopp. En siste potensielt skummel ting er jo såkalte deepfakes, eller dyp forfalsning, kaller du det. Hva er det, og hvordan skal vi unngå at dette blir spiken i kista på en felles virkelighetsforståelse? Ja, så deepfake er jo når man forfalsker en video, typisk, til å ligne på noe annet. Man får Erna Solberg til å si et eller annet rart som hun ikke har sagt. Mm. Og det kan være hva som helst, ikke sant? Det kan være hylle nazismen eller hylle Arbeiderpartiet, det spiller ingen rolle. Og dette er kunstig intelligens basert, og det blir bedre og bedre. Det blir flinkere og flinkere til å ligne på Erna Solberg, eller Obama, eller Trump, eller hva det er. Jeg tenker at det kan være en del av den digitale divide. Vi må ha en evne til å være enda mer kritisk. Man har hatt en tendens til å tenke at når det er en video, så er det ekte. Liksom. Men nå er vi ferdig med å se at også videoene er veldig lett å få falske. Men går det an å gjøre en eller annen form for vannmerke på en original video? Det må jo være en del av løsningen, at vi i hvert fall kan vise at dette er det autentiske opptaket.
Ja, det tipper jeg at en vannmerke kan også forfalskes, tenker jeg. Og så det er kunstig intelligens som oppdager deepfakes også, så er det litt sånn kappløp der. Deepfake kan også brukes til å for eksempel få en selvkjørende bil til å tro at et 50-skilt er et 80-skilt, ikke sant? Og forfalske det sånn, med bare et bitte lite merke. Det er et par ting som må til da. Du må kjenne algoritmen som brukes i selvkjørende bilen i dette tilfellet her, og du må liksom ha kontroll på hva den er trent med. Så det er ikke sånn at jeg kan lure en Tesla-bil med deepfake veldig lett. Nei. Jeg må liksom kjenne alle prosessene rundt det. Men jeg tenker, det som jeg tror at de redaksjonelle mediene får enda større rolle, fordi deepfakes blir mer og mer vanlig, ikke sant? Mm. Jeg vil nødig se jeg ser en deepfake i Aftenposten eller VG eller Dagblad, mens på Facebook er den sikkert veldig tydelig da. Til tross for mine spørsmål så er jo det her en optimistisk bok, selv om du skriver om superintelligente psykopat-algoritmer. Så siste spørsmålet, hva er ditt drømmescenario med hensyn til en verden hvor kunstig intelligens har stadig større plass? Godt spørsmål. Det tenker jeg hvor langt man skal se inn i fremtiden, men hvis man ser litt grann da, så ser jeg kunstig intelligens bli brukt mer og mer. Man ser at det ikke er noe, man prøver ikke å hindre bruken av kunstig intelligens fordi den potensielt kan oppføre seg dumt, men at vi tar og bruker det til å løse de virkelig store problemene vi har i dag, ikke sant? Klima kan være en, ikke sant? Men mye helse, bruk av kunstig intelligens, og at man legger til rette for det, både i forskningen, men i næringslivet. Og ellers tror jeg kunne være en god utopi. Også gjerne en fremtid hvor jobbene forsvinner ved hjelp av kunstig intelligens også. Yes, du, det var det vi hadde tid til. Så hyggelig. Boka er altså AI, myten om maskinene, ute på Humanist Forlag. Jeg digger den i hvert fall, så håper jeg at, så gøy. At folk leser. Takk for praten.